med Bjørn Arild Davidsen og Atle Søvik. Det Bjørn Arild som tar første workshop i dag, og så det Atle i morgen, hvis jeg skjønte riktig. Og da snakker vi om kristendom forenlig med evolusjonslæren og teoriene. Det blir filmet, så hvis det ikke behøver stemme på nett, så bare ikke snakk. Tusen takk. Da må jeg bruke min myndige stemme, siden det ikke noen mikrofon her. Så da det veldig greit at det det myndige lekfolk som snakker, og ikke en teolog. Jeg utdannet sivilingeniør, har en del tilleggsstudier i sosialantropologi, pedagogikk, historie, vitenskapshistorie. Og har da skrevet en bok sammen med Atle, som den kommer ut i dag omtrent. Den kan dere se her, og få tak i ved å legge noen penger der. Om da kristen tro og religion i motsetning til hverandre, eller som vi sier, ja takk, begge deler. Da det som det ble sagt, fordelt over 2 dager. Del 1 av boken det som jeg i hvert fall har et håp om å gå gjennom i dag. Om jeg lykkes en annen sak. Da skal vi snart Atle prøve å ta med seg det jeg ikke fikk med meg i dag, i morgen. Da lykkes jo ikke han med det han skal si i morgen, så det ikke greit. Det jo sånn at det et stort tema dette med tro og vitenskap, og det mangler ikke avisinnlegg på dette temaet. For et par år siden så skrev et par professorer et innlegg i Aftenposten var det vel, om at vitenskapen åpner for Gud. Sånn, det sier man jo ikke ustraffet, så da kom det jo straks tilsvar fra et par andre, ikke professorer, men studenter, som mente at nei, vitenskapen åpner ikke for Gud. Og da var det vel sånn at enkelte av oss liker å blande seg inn, så da ser jeg det motsatte her, at Gud åpner for vitenskapen. For å skape litt andre innfallsvinkler og tanker. Og da tilbake til mer om det, men kort, hva mener jeg med at Gud åpner for vitenskapen? Jo, for det første det et historisk faktum at kristen gudstro, altså for så vidt gudstro generelt, har bidratt til en bærekraftig naturvitenskap av flere grunner, helt tilbake til de gamle grekere i antikken, altså flere hundre år før Kristi fødsel, fordi man klarte å løsrive seg fra forestillingen om at naturen var gudenes sandkasse, en slags lek mellom ulike guder, som da styrte hver sin del av naturen, mer eller mindre etter innfallsmetoden. Vi har jo Thor med hammeren da, som eksempel. Og hvis du lurer på hvordan været blir i morgen, så tar da ikke Meteorologisk institutt i den øynesyn. Du ser hva Thor spiste til frokost. Og så det sånn at det samtidig slik, hvis man tar det med stadig riktig, som om vitenskap veldig tydelig, slik at jeg oppfatter det kan bidra til gudstro. Og jeg har vært med til å skrive, hvis jeg skrevet alene da, og dekke den, sammen med det, en serie bøker med tar opp masse myter og vitenskapelige funn og så videre, som dels avsløres fordi at de sier feil ting om forholdet mellom tro og vitenskap i historien, og dels sier mye bra om hvordan man kan forene tro og vitenskap. Og her det altså ulike vinkler. Noen oppfatter at det en veldig klar motsetning, altså der kristen gudstro direkte i strid med logikk og vitenskap. Ofte løftes evolusjon da fram som et godt eksempel. Andre litt mer sånn pluss-minus. Der mener man at vitenskapen altså åpner for kristen gudstro. Den gjør i hvert fall ikke kristen gudstro umulig. Mens andre da mener at den støtter kristen gudstro, kan bygge opp under kristen gudstro. Det ikke helt tema i dag, men det altså skrevet bøker om sånt også. Den eksisterer Gud, en drøftelse av argumenter for og imot ved en professor Søvik og en sivilingeniør Davidsen. Og så det da sånn at den boken som jeg nevnte i stad, den handler altså spesielt da om forholdet mellom evolusjon og kristen tro. Det ligger en masse ting i bakhodet vårt når vi snakker om disse tingene. Et av de veldig typiske temaene, et slags hovedmotiv, at kirken frykter kunnskap og vitenskap, og dermed gjennom årtusene har ligget i krig
med naturvitenskapen. Og så trekker man fram en masse eksempler på dette. Og det litt sånn som jeg pleier å si, altså, som det på et teater. Det ser sånn ut her, ikke sant, når det kommer. Det farverike kulisser, det vakre unge mennesker, de smiler, det til og med barn ser vi, solen skinner, det til og med 2 soler når vi ser mot etter. Og det sier, velkommen til oss. Hvordan føles det? Det helt gærent. Hvis det ser sånn ut da, føles det annerledes da. Det samme budskapet, altså folk har en del ting i bakhodet som gjør at de opplever dette med kristen tro, kirken og alt det der som litt forskjellig, avhengig av hva som også befinner seg i dette berømte bakhodet. Og veldig mye handler om det moderne menneskets skapelsesberetning som man ser ut til å forvente at vi skal ta bokstavelig. I middelalderen sier vi laget noe lys, og bare måne, og bladet på trærne, alt foregikk som på en kirkegård. Kirkes makt var stor, kunnskapen var liten. Så vokste det da fram noen aha-opplevelser, mange watts, mer watts aha-opplevelser, og kirkes makt avtok følgelig når kunnskapen vokste, og vi fått det lyse og liberale samfunn. Kjenner dere igjen dette bildet? Det veldig tydelig, det sitter sånn støtt i bakhodet på veldig mange. Torbjørn Jagland for eksempel har dette veldig klart nå. Og da ser vi på størrelse internettet en sånn kurve noen ganger, som da viser utviklingen av vitenskapelig fremskritt fra det gamle egyptiske tiden, gjennom det greske, det romerske, så får kirken makt, bang, stort hull i 1000 år. Så kommer renessansen, så kommer livstiden, og så blir Atle Sørensen. Dette her, ikke sant, ser vi da at det et enormt tull, som da blitt stående igjen på grunn av den kristne mørketida. Uten kirken hadde vi kolonisert galaksen for lengst. Dette her et så inngrodd bilde at det ganske utrolig. Og liksom kroneksempelet kommer vi til her da. Så jeg tar det fram, siden jeg antar det det mest kjente også her i salen. Mange her som har vi passert 50-klassen, tror jeg sånn. Vi har hatt denne læreboka, altså Globus 5-7. Her en oppgave da, beskriv hvordan menneskene trodde at jorden så ut tidligere, og hvordan ble oppdagelsene til Galilei og andre kjente naturforskere mottatt. Hva svaret på den første? Hvordan trodde menneskene at jorden så ut tidligere? De trodde jorden var flat. Jorden var flat. Det helt riktig forventet svar. Hvordan ble oppdagelsene til Galilei og co. mottatt da? Med skepsis. Med skepsis. Det viser litt tant med skepsis, det er vel ikke verre enn så. De ble forfulgt på det blodigste, ikke sant? Fasiten som følger. De trodde jorden var flat, og at du falt utenfor kanten når du kom til verdens ende. Og kirken følte seg truet av oppdagelsene, og naturvitenskapsmennene måtte følgelig holde oppdagelsene sine hemmelige. Dette ordrett sitat fra Globus 5-7, som undervises eller har vært brukt i den norske barneskolen. Men ikke nok med det, som selv gjerne sier, og til ungdomsskolen, her læreboken Tellus 8. Har noen hatt den, hvis den har kommet så langt? Der fortelles det at Galileis astronomiske observasjoner viste at jorda ikke flat. Dette var direkte i strid med kirkens lære, og prestene mente at Galileis tanker var en hån mot Gud. Vet dere hva man faktisk tenkte og mente på denne tiden? Det begynner vel litt mer kjent nå enn det var bare noen få år siden. Jeg hadde sånne quiz i gamle dager, og da pleier jeg å stille opp 10 spørsmål, hvor blant annet, et av dem handlet om synet på jord på denne tiden. Da pleide 8 av 10 å hevde at man mente jord var flat. Så var det da mellom 2 og 1 av 10 som mente at nei, det var feil. I realiteten dette sånn at man i middelalderen selvsagt mente jorden var rund som en kule. Da tenkte jeg å teste dere i oppgaver som ble gitt ved universitetet i Paris på 1300-tallet. Bare for å teste om dere klarte å stå på eksamen på universitetet i Paris. Hvis dere skulle reise fra Paris til Roma, hva ville vært aller korteste veien? Så hva korteste veien fra Roma til Paris? Rett linje vil si
Gjennom jorda. Gjennom jorda, fordi Det er jo rundt. jorda er rund. Bra! I hvert fall én hadde stått på det spørsmålet. Et annet spørsmål som bygger tårn rett opp, og veggene gikk rett opp fra bakken. Hvor bygger man det da bredest? Øverst eller nederst? Øverst. Øverst? Hvorfor det? På grunn av at den. Fordi jorden er rund. Når linjene går fra sentrum, går opp sånn og spriker, ikke sant? Blir det bredest øverst. Dette var altså helt elementære oppgaver ved universitetet i Paris på 1300-tallet. Kjenner dere hva som var middelalderens mest leste, mest sentrale fortelling? Jeg har lest fryktelig mye etter, fortsatt står som en rulende pilar i hele verdenslitteraturen. Det er Dantes guddommelige komedie, som foregår nettopp ved at Dante da, sammen med sin ledsager, starter i Jerusalem i en skog, finner en hule, og går ned i helvetets kretser nedover den runde jord. Han kommer til midten, hvor han da møter djevelen, sitter fast i jorden, liksom fra livet og opp. Så passerer de djevelen da, kommer på den andre siden av midten av jorden, og da skulle djevelen føtter opp ned. Så han spreller liksom sånn komisk i veien med føttene. Og så går de opp da til Skjærsidens berg, og så åpner utover disse himmelene utenfor jorden. Hele boken er bygget opp med den selvfølgelige forutsetning at jorden er rund. Thomas Aquinas, som ikke er en helt ubetydelig tenker i middelalderen, han skrev sin store samling av tanker og spørsmål og svar, Summa Theologica. Den åpner i første avsnitt med et veldig banalt eksempel han trekker frem for å vise at ulike vitenskaper kan havne på samme konklusjon. Både fysikk og astronomi vil da lande på, ut fra ulike metoder, på at jorden er rund. Det banale eksempelet bruker altså i første setning omtrent av Summa Theologica. I den norske boken Kongespeilet, altså den læreboken for adelsmenn i middelalderen, 1200-tallet, den også er like med Summa Theologica, så skriver forfatterne at man skal ha et eple henge i en snor og føre stearinlys mot eplet. Det viser jorden og sola. Der hvor stearinlyset er nærmest eplet, er det varmest. Man fører det rundt og ser hvordan effekten blir. Veldig tydelig, jorden er rund. Dette er altså stort gjennomgående i middelalderlitteratur, også bilder, og altså mosaikker og så videre. Det er helt utrolig at noen kan ha fått seg til å tro at man i middelalderen mente jorden var flat. Hvor kommer dette fra? Jo, det kommer fra en biografi fra 1828, skrevet av den amerikanske forfatteren Washington Irving. En biografi om Columbus, hvor han syntes det var litt for kjedelig, så han ikke tok med litt mer sånn spenningsfylte konflikter. Da diktet han opp en samtale, en debatt mellom Columbus og noen lærde, skrevet av en stygg, gammel prest, vet hvordan presten er, som da mente at jorden var flat. Columbus da, den modige pioner, mente at jorden var rund. Dette er rett og slett der det samme fra, litt av forløpere før det også, men her tror det for alvor gjennom. Dette var ikke bare for å nevne en sånn morsom anekdotisk sak, men fordi det er en bunke sånne myter som ligger i bakhodene våre når vi diskuterer tro og vitenskap. Her er 12 på rappen, som alle er feil. Så må jeg da ta 11 til, og det finnes mange mer lettere, mange flere. Blant disse er jo da myter, tanker om kristen tro og evolusjon. Når man har dette i bakhodet, hvordan oppfattes kristen evolusjonskritikk? Jo, det forsterker disse mytene. Det avsporer samtaler, og det skaper barrierer etter mitt skjønn og min erfaring. Så da tenkte jeg å avslutte bare innledningen her nå med et spørsmål. Bør evolusjonskritikk ikke gjøres av kristne? Selv om evolusjonsmodellen, eller deler av den, skulle ha noen svakheter? Jeg mener kristne bør av alle mennesker på kloden bør kristne være de siste som kommer med kritikk av evolusjonslæren, fordi man med det bidrar til å forsterke en serie uheldige myter
vrangforestillinger om kristne som setter kristne på sidelinjen, sklitakler dem, får dem ut av spill, mister troverdighet i den offentlige debatt. Er dere med på denne litt grusomme salven? Hva tid var det Galileo og Galilei liksom fant at den har platt ifølge lærertøkeren? Hva tid er det? Galileo levde fra slutten av 1500-tallet til 1630-40-tallet. Ja. Og diskusjonen da, nå blir det fort avsporing, så vi prøver å holde tiden her, men var jo ikke på jordens form, jordens plassering. Så han mente jo da at det var sola og ikke jorda som var i sentrum. Man sier veldig mye om denne debatten, men denne grusomme, vitenskapsfiendtlige, ufattelig intolerante, slemme kirken endte da med å dømme Galileo til husarrest på sitt gods med vinkjeller og tjener da han var rundt 70 år. Da fikk han forlate godset når han var 7%. Og da skrev han sitt viktigste verk om mekanikken. Så Galileo blir behandlet altså, i forhold til myten da, som han har ble torturert og satt i fangehull og så videre, er helt annen realitet, og det meste handler med revirmarkering i en veldig urolig tid, midt under motreformasjonen og 30-årskrigen, som også var en av de mer blodigste perioder på europeisk jord noensinne. Og likevel ble altså Galileo og andre vitenskapsmenn behandlet med silkehansker stort sett hele tiden. Man hadde såpass nesten hellige kuer. Så det var uenig, hva gjorde det store som sentrum? Det var sentrumsdebatten. Ja. Men beklager å si, jeg sporer så fort av, så jeg har liksom forhånd for å prøve å holde meg til temaet. Så påstår da ateister og en del kristne at evolusjon gjør det opplagt at Gud ikke finnes, og det er to konklusjoner. En er at evolusjon må være feil, det andre er at det må være feil å tro at Gud finnes. Så sier Richard Dawkins, da, som er en av de mer kjente evolusjonsbiologene, den mest kjente antagelig, og i hvert fall den av de aller mest kjente ateistene, at evolusjon gjorde det mulig å bli en intellektuell fulfilled atheist. Så det er intellektuelle reelle, men det er litt det samme. Før forklarte vi alt med Gud, nå har vi naturlovene og vitenskapen. Noens problem er helskrittet, og blir forsterket av evolusjonslæren. Det skal Atle si noe i morgen, håper jeg. Og universet er akkurat som vi skulle vente om Gud ikke finnes, ifølge Richard Dawkins. The universe that we observe has precisely the properties that we should expect if there is at the bottom no design, no purpose, no evil, no good, nothing but pitiless indifference. Det er sterk påstand. Og da spør jeg tilbake, litt kort, men er det sånn at det er akkurat som vi skulle vente, at det i det hele tatt finnes et univers? Hvorfor skulle det finnes et univers i det hele tatt, hvis ikke Gud finnes? Hvorfor det er det som vi skulle vente? Hvorfor ikke noe? At universet til og med endrer seg, det er i forandring, i bevegelse. Hvorfor det? Er det virkelig akkurat som vi skulle vente, hvis Gud ikke finnes? At det er det vi kaller, det fysikere kaller for fininnstilt, altså sånn at tyngdekraften og atomvinning og så videre, alle disse parameterne, naturkonstantene, er så godt innstilt at bare små endringer blir gjort, ikke bare liv, men til og med materie, nesten umulig. Er det virkelig sånn at det er akkurat som vi skulle vente? At det finnes naturlover? At ting beveger seg regelmessig? Er det akkurat sånn? At matematikken er så superegnet til å beskrive naturen, og at vi kan ta utgangspunkt i matematiske formler og virkninger av disse for å gjøre nye oppdagelser. Altså de passer så godt at vi kan bruke dem til å se etter sammenhenger i naturen. Er det som vi kunne vente? At det er så logisk? At vi hadde bevissthet hvis alt egentlig var død materie? At vi opplever fri vilje? Altså ikke vi har det hvis vi opplever det i hvert fall. Det er det som vi kunne vente. At vi kan forestille oss en høyere mening med tilværelsen. Og jeg holder på
at man opplever moral så mye mer enn bare trafikkregler. Og til og med noe så utrolig som evolusjon. Så er det akkurat som vi skal vente om Gud ikke finnes. Nei, jeg tror ikke det til og med i vår menneskeverd. Er det mange, også ateister, som mener skulle noe sånt være akkurat som ventet? Vi skulle ikke finnes. Nei, det er det ikke. Men på den annen side er verden heller ikke som vi skulle vente. Om det var skapt på 6 dager, og skal jo ramse opp masse argumenter for revolusjon. Det skal jeg ikke gjøre. Det kan du lese i denne boken her og masse andre bøker. Men her er greia sånn at det er altså ikke mye som tyder på at jorden er skapt på 6 dager for 6000 år siden. Det er spørsmålet, hva slags virkelighet lever vi? Det virker som Gud finnes, men som om verden ikke er skapt på 6 dager. Her er det en spenning. Hvordan komme ut av denne spenningen med Bibelen og æren i behold? Da kan man jo oppsøke nærmeste teologiske fakultet. For dette her er liksom en litt sånn tøff debatt for noen. Der gis det ut stadig bøker, skrifter, leserinnlegg og så videre, som spør om det er Gud eller evolusjon. Og hvis det er evolusjon, blir Gud overflødig. Kristne må velge, og det blir da påstått at mange forlater troen på grunn av evolusjon. Når toneangiveren for tiden, etter Kjell Tveter, han sier at vi må våge å ta et apologetisk oppgjør for den kristne tro, for både darwinismen og en tilpasningsdyktig kristen darwinisme kan få store konsekvenser. Når Gud er borte, er Guds sønn borte, det er synsbegrepet borte, og når synsbegrepet er borte, er frelsen borte. Så dette er så vanskelig at det lar jeg 18 ta i morgen. Ja, selvsagt er dette klar motsetning, og mange forlater troen hvis man hele tiden får høre at det er en motsetning. Og her er det at Kjell Tveter og andre maler på med masse punkter. De påstår at de var syn på skapelsen, ikke reduserer Gud, og til evolusjon da reduserer Gud. Og vi kan ikke akseptere evolusjonslære hvis det fører til en minste lille endring av teologien. Vi må vite at naturalistisk evolusjon er en av de viktigste faktorene bak bak sekulariseringen for tiden. Og vårt livssyn er veldig avgjørende på å ta livet av seg hvis de får vite at Gud ikke finnes og det har vært evolusjon. 22-årige studenten Jesse Kilgore leser Richard Dawkins og tok sitt eget liv. Veldig klar årsakssammenheng her. Og så videre. Ikke sant? Det lesses på med sånne argumenter og historier som da skal vise at vi må velge Guds tro og ikke evolusjon. Så det er spørsmålet, hvordan har kristne og kirken tenkt gjennom historien om dette med natur, vitenskap, Guds tro, prosesser i naturen? Og da er det en vanlig påstand at i dag forklarer naturloven alt. Det betyr at vitenskap gjør Guds tro overflødig. Trenger den ikke, fordi naturloven forklarer i stedet. Og er noe overflødig, så er det umulig for vettuge mennesker å tro at noe sånt som finnes. Så altså, enten Gud eller naturlig forklaring. Det er så en liten sånn bibelhistorie, sier jeg på engelsk. Du husker israelittene på flukt fra farao. Soldatene nærmer seg. Herren sa til Moses, du skal bare løfte staven din og rekke han utover sjøen og skille den, så israelittene kan gå midt gjennom sjøen på tørre bunnen. Dette varsler han før hendelsen. Når det så har hendt, så fortelles det at ved ditt åndepust tårnet vannet seg opp, bølgene sto som en vold og dypets strømmer sørget. Se det for dere. Moses og folket er kommet til bredden av denne Sivsjøen. Faraos soldater nærmer seg. De er livredde. Moses løfter staven. Hva skjer? Vattnet flytter seg til sides. Alternativer? Blåfjære. Blåfjære. Naturlige forklaringen, ja. Det som skjedde var noe litt annet.
Da rakte Moses hånd utover sjøen, og Herren sendte en sterk østavind som blåste hele natten. Så vannet drev bort, og det tørre land kom frem. Altså, tenk dere, dere er der med måleinstrumentene deres, videokamera, øyevitner, ikke sant? Og Moses løfter staven. Hva skjer? Ingenting. Jo, det begynner å blåse litt. Det var litt sånn kaldt og guffent. La oss skikkelig dekning bak disse hyttene her, og så slå opp noe telt og så videre. Uff, i hyttene. Og håpe det beste. Neste mål, vann er delt. Tenk dere altså, her er et av de mest spektakulære mirakler som redder Israelsfolket i det gamle testamentet. Det jeg sier nå, liker jo ikke hjemme for øret, men jeg tror det er sant. Jeg tror det er sant fordi at det ellers ville vært sånn at det ville bare vært poff, vann i seg, det hadde løpt over. Det er skildret på en måte som gir sens i en naturlig sammenheng. Det skulle være en slags funnet på fortelling 1000 år senere, så mener jeg vi ville gjort det på en litt annen måte. Hadde vært noen oppegående, men mulig at det ikke var det. Så poenget mitt er nå at her har vi å gjøre med en sak hvor de faktisk lar Gud bruke naturprosesser for å gjennomføre sitt store mirakel. De ser ingen motsetning mellom at noe foregår i naturen og har en naturlig forklaring, og at Gud likevel står bak. Er dere med på det? Og dette er ganske viktig fordi det sier noe om hvordan Bibelens forfattere tenker. Ikke at dette betyr alt at Jesus stadig også, som er en naturforklaring, men at Gud kan handle ved naturprosesser også i store mirakler. Og kirkefedrene trodde på naturlover. Leser vi Augustins bok om den bokstavelige betydning av første Mosebok, skrevet rundt år 400, så går han gjennom første Mosebok, naturlig nok, 1.24, hvor det står at Gud sa jorden skal bære fram alle slags levende skapninger, fe, kryp og ville dyr av alle slag, og det ble slik. Og da utleder Augustin dette på følgende måte. Derfor har Skriften fortalt oss at jorden kausalt har båret frem avlinger og trær, på den måten at jorden fikk makten til å bære den frem. Altså hans tolker det sånn at Gud har lagt lover for liv, muligheten for liv i skaperverket, men det er faktisk jorden som skaper dette livet. Skaper nytt liv gjennom livfrø for eksempel, og rett og slett har fått makt av Gud, og det hele altså kan forstås rent naturlig. Og det er noe som man finner altså gjennomgående i kirkens historie. Så er vitenskapen i strid med Gud? Er det plass til Gud hvis vitenskapen er det samme som å forklare alt naturlig? Ja, hvis Gud står bak naturen. Det er en veldig rar logikk å hevde at siden vi har vist at det finnes lover, kan det ikke finnes en lovgiver. Jeg har hørt bedre logikk. Så troen på en lovgiver svekkes ikke av troen på en oppdagelse av lover. Og man finner utrolig avanserte ting i naturen. Svekker det troen på en utrolig avansert Gud? Nei. Og også hvis man finner ting som ikke er mulig å forklare. Altså på 1700-tallet så var det en astronom som fant ut det at temperaturen på sola måtte være så høy. Det var umulig for noen naturprosess å frembringe noe så varmt. Det var komplett umulig. Altså bare en forklaring. Det var Gud som måtte være til stede og skape disse enormt høye temperaturene. Og først på 1900-tallet, med sånn kjernefysikkteori, klarte man forklaringer på hvordan sånne høye temperaturer var mulig. Det var fullstendig umulig, fullstendig utenkelig i flere hundre år, og brukt da ikke som et argument for Guds eksistens. Mens jeg da tenker, som mange tenkere har tenkt lenge for meg, at hvis noe er veldig utrolig, veldig utrolig, så stor og utrolig Gud må være. Hva er mest imponerende? Ikke sant? Her har dere en bil. Det er lettere til Tesla, men det er ikke Tesla her, så eller en bilfabrikk. Det må jo være ufattelig mye mer komplisert. Det krever veldig mye mer intelligens, ingeniørkunst og så videre. Lage en bilfabrikk. Eller lage en bil. Det kan jo være ikke på bakrommet med litt metall- og 3D-printere.
Her er det jo rett og slett natt og dag, men jeg må selv plutselig se til bilen, og bilfabrikken. Og da er spørsmålet, hva har kirken faktisk tenkt å sagt? Hvis vi ser på dette året 1859, da Darwin lanserte artenes opprinnelse. Hva har kirken tenkt om Bibelen, om mirakler, om naturlover, om evolusjon, før og etter? Det kan bli spennende. Så jeg vet et par minutter hvis vi tenker sånn. En påstand som da tilhører denne serien som jeg er opptatt av når det gjelder myter, er påstanden om at middelalderen var Bibelen urokkelig naturvitenskap. Dette er fremmet da i TV-serien som har gått på NRK2 for noen år siden. Det ble hevdet i en serie om kristendommens historie at Bibelen var i over 1500 år vår viktigste kunnskapskilde. Men på 1700-tallet begynte en vitenskapelig revolusjon å utfordre det kristne synet på verden. Og NRKs mest populære morgenandakt i gamle dager var mytekalendere, og der var det andaktsholder Terje Nordby som hevdet at Bibelen gjaldt som urokkelig naturvitenskap i middelalderen, og alle tilløp til innvendinger ble brutalt slått ned. Hva skal vi tenke om dette da? Er det sånn at man før 1859 mente at her gjaldt at Bibelen var sann, og så måtte vitenskapen omtolkes og tilpasses, og var man ikke villig til det, så måtte man slå ned på disse vitenskapsmennene og sende dem på bålet. Men fra 1859 så feiget kirken ut. Ok, vitenskapen er sann, vi får med på det. Bibelen må omtolkes. Dette er det vanlige bildet som jeg møter i mye samtaler med ikke-kristne, også med mange kristne. Spesielt er dette skoleangivende i media. Hva tror dere gjaldt som urokkelig naturvitenskap i middelalderen? Siden det er jeg som spør, vet jeg at svaret er veldig morsomt. Hva gjaldt som urokkelig naturvitenskap i middelalderen? Det som gjaldt som urokkelig naturvitenskap i middelalderen var noe som på fint kalles for urokkelig naturvitenskap. Man forholdt seg til naturvitenskapen når den faktisk legger premissene. Og merk at det er akkurat det som man blir advart mot mye av den evolusjonskritiske litteraturen som vi møter. Man påstår at nå må kirken ikke følge evolusjonslæren, må følge Bibelens autoritet, slik man gjorde i gamle dager. Man var ikke helt der i gamle dager når det gjaldt naturvitenskap. Man tolket Bibelen i lys av naturvitenskapen så lenge man ikke begrenset Gud og liksom foresatte ting som var umulig for Gud å gjøre. For eksempel mente Aristoteles, som var en av de kjente naturfilosofene, den mest kjente, den største, at vakuum ikke var mulig. Han anførte en rekke naturvitenskapelige logiske argumenter for dette. Men kirken sa at nei, jeg kan ikke si det. Det kan jo være mulig for Gud, siden Gud er allmektig. Så la oss ikke begrense Gud med filosofien her, men la oss være åpne. Det kan være mulig. La oss gå ut og se etter eventuelt da. Så ikke bare definere Guds handling, ikke bare sitte i lenestolen og tenke. Og mange tenner har en hest, liksom. La oss lese hva Aristoteles mente, i stedet for å telle i munnen på en hest. Så det som er faktisk viktig, er den motsatte fordelingen av det som jeg nå viste i stad. Før 1859 var den vanlige måten å forholde seg til dette at vitenskapen var sann, og Bibelen må derfor omtolkes. Og så har man fått motbevegelser etter Darwin. Den må etter reformasjonen, noen veldig bokstavtro-retninger, men primært etter 1859, primært på 1920-tallet og 1960-tallet, den moderne kreasjonisme-bevegelsen vokste frem. Man har hevdet at Bibelen er sann, altså må vitenskapen omtolkes, og i tillegg trenger man ikke tolke den så mye, for den viser jo direkte at det er skapt for 6000 år siden på 6 dager. La oss ha noen eksempler på dette, så vi får dokumentert det jeg nå sier. Augustin sier, i denne boken jeg nevnte, den bokstavelige betydningen av første Mosebok, at vanligvis vet til og med de som ikke er kristne. Noe om jorden, himmelene, stjernenes bevegelser, størrelse og posisjoner i forhold til hverandre.
Vi kjenner til at formørkelsene av sol og måne kan beregnes, hva slags dyr som finnes, busker, steiner og så videre. Og hvordan kjenner vi til dette da? Jo, dette har man for sant fra fornuft og erfaring, sier Augustin rundt år 400, hvor man kan da oversette til naturvitenskap, eller vitenskap. Og da er det skammelig og farlig om en ikke-troende hører en kristentale tull om dette ut fra skriften. Hvorfor det? Jo, fordi at man rett og slett mister troverdighet når vi snakker om ting som Jesu oppstandelse, som de opplever også som ganske merkelig og helt umulig å tro. Augustin var ikke alene. Det finnes en masse eksempler. Man tar et par stykker. Den store Albertus Magnus i sin bok om planter og vekster. Når vi studerer naturen, trenger vi ikke å spørre hvordan Gud skaper for sin frie vilje kan bruke sine skapninger til å utføre mirakler og demonstrere sin makt. I stedet må vi spørre hva naturen med dens iboende årsaker kan få til å skje naturlig. Og går vi til en annen kjendis i denne boken, William Al Conscious på 1100-tallet. Han så naturkreftene som Guds gjerning. Han så det som mirakler når Gud direkte inn. Det ble kalt for primærårsaker, når Gud direkte gjør noe. Og så var det da sekundærårsaker, eller altså det som er den normale måten Gud handler på, gjennom naturlovene. Men det betyr ikke at han tar det bort fra Gud, så alt som er i verden skapt av Gud, bortsett fra ondskap, men han skapte andre ting ved naturprosessene som et guddommelig verktøy. Og han sier videre at naturstudier får oss til å verdsette guddommelig makt, visdom og godhet. Ikke fordi vi oppdager rare ting i naturen så direkte må være skapt av Gud, fordi vi ser det store bildet av de ufattelige sammenhengene i naturen, av hvor stort og flott og avansert skaperverket er. Verden så stort og flott og avansert Gud må være med et sånt skaperverk. Hvilken makt, hvilken visdom, hvilken godhet må Gud da ha? Og så bruker han til å uttrykke, eller ikke helt, men jeg bruker uttrykke bønder i byen, om de som ser etter mirakler i naturens vanlige gang. Fordi de selv er uvitende om naturens krefter og ønsker at alle mennesker får del i deres uvitenhet. Er de ikke villige til å la noen utforske naturen? Hva er noen teologer på 1100-tallet som var der? De foretrekker i stedet å tro som bønder, og ikke granske de naturlige årsakene. Men disse folkene, hvis de vet noe som forsker på den måten, erklærer de for heretiker. Det var spenning, altså. Conscious slapp greit unna. Det er ingen kjente tilfeller av at en vitenskapsmann er dømt til døden eller noe sånt for å dreve med vitenskap. Jeg er klar over det. Men det var noen protester, det var noen diskusjoner. Det er nesten som å lese talen i dag. Vi tar en liten pause om noen minutter, men bare ta en kjent størrelse på dette sted, nemlig Luther. På 1500-tallet, det er jo snart jubileum. Han hadde forelesninger av første Mosebok. Det er alltid veldig spennende å se hva disse gamle teologene sier. Augustin og Thomas Aquinas og Luther og så videre om første Mosebok. For de som setter litt tydelig på hvor forskjellige de er fra de oppfatningene vi har med oss i bakhodet. Han sier det at astronomer har rett til å bruke astronomiske begreper, sider og mye rart, for å undervise. Skriften sier vet ingenting om slikt, kaller alt over oss for himmelen. Det er ingen grunn til at astronomer skal finne noe galt i dette. Så han skiller veldig tydelig mellom vitenskap og det hellige ånd i Bibelen. La hver av de to fag bruke sin egen terminologi. Han er veldig tydelig på at Bibelen er bra. Bibelen er et åndelig lys som er klarere enn solen, særlig i det som er nødvendig for vår frelse. Han tok ikke lett på resten av Bibelen at den skulle være noe å diskutere, men hvis det var vitenskapelige ting, så var han pussig spak. Jeg er klar over det. Han fulgte faktisk rådende vitenskap. Det samme gjaldt en annen ikke helt liberal teolog som heter Calvin, som da sier det, at det er direkte feil å ta første Mosebok når det der står at solen og månen er de største lysene på himmelen som vitenskap, fordi Saturn, som på grunn av sin store avstand fra oss synes å være det minste av alle lysene, er større enn månen. Det var rådende astronomi.
Og det som beskrevet her handler kun om hvordan verden ser ut til å være. Bibelen har ifølge Calvin ikke vitenskapens verdensbilde, men hverdagens verdensbilde. Hvordan ting ser ut fra vårt perspektiv. Og det sånn det må være, skal Gud kunne kommunisere til alle mennesker, til alle tider. Og ikke bare til de som har doktorgrad i biologi og astronomi i 2204. Hvordan vitenskapen være helt annerledes enn nå. Helt andre økonomiske konklusjoner enn det som vi har nå. Og da, hvis det var sånn som i 2016, så var Bibelen feil. Men det passet innmari godt til 2016. Men ikke i 2204. Så det som da Calvin fortsetter å si, at den som vil lære astronomi og andre vanskelige kunster må gå andre steder. For Moses taler ikke med, sier filosofisk, det betyr vitenskapelig, presisjon om skjulte mysterier, men forholder seg til de tingene alle, selv de uten skolegang, kan se overalt, og som vi bruker i dagligtale. Og det må vi alle gjøre. Og hvis noen tviler på det, kan man prøve å finne på et snertent ord for soloppgang, som 100% naturvitenskapelig korrekt. Lykke til. Og det er også mulig, følge Calvin, med vitenskapelige feil. Han nevner for eksempel at Matteus blandet en komet og en stjerne, juleevangeliet. Det var ingen stjerne, det var en komet. Og Gud tilpasset Bibelen til vår forståelse. Skal jeg runde av med 2 stater til, før vi tar kanskje. Det ene fra den store katolske kardinalen Robert Bellarmine, som en periode førte rettssaken mot nettopp Galileo. Og han mente det som rett var at Galileis modell var ikke bevist. Tvert imot hadde den store svakheter. Den var til og med falsifisert. Fordi hvis det var sånn at jorden beveget seg, så måtte vi observere fiksstjernene, at de så ut til å flytte seg fra vår posisjon. Men fiksstjernene var, som man sier, helt stille. Altså kunne ikke jorden bevege seg. Det var ikke mulig. Så kom Galileo med sånn ad hoc-forklaring. Jo, det må være at det veldig langt unna da. Veldig mye lenger unna, vi tror. Men det måtte utvide universet, eller så mye at det var helt ufattelig å tenke. Det virket som en spøkt forklaring på alle vitenskapsmenn på denne tiden. Så Galileo var egentlig motbevist da. Men så sier han det åpent nok til å si at hvis det ble demonstrert at solen var i sentrum av universet, og jorden i den tredje kretsen da, om solen, og at solen ikke gikk rundt jorden, men at jorden kretset om solen, vil det være nødvendig og hyggelig frem for å forklare de avsnitt i skriften som syntes i strid med dette. Og vi vil heller si at de ikke forstod disse avsnittene, enn å si at det som var blitt demonstrert vitenskapelig var feil. Men jeg tror ikke det finnes noen slik demonstrasjon. Ingen blitt vist vei. Dette var altså en klar katolikk. Men katolikker, ikke sant? De går jo på akkord med skriften, ikke sant? Vet du hva katolikker De skal da tenke fra med en luthersk teolog fra Erme, nemlig Johan Brunsmann, som levde generasjonen etter Galileo, og han var en veldig klar antikatolsk predikant. Veldig mot disse her nordmennene og danskene som drev og konverterte til katolisismen på den tiden. Det var fryktelige folk. Men han var helt på linje med Bellarmine når det gjaldt forholdene mellom Bibelen og vitenskapen. Fordi dette var den klassiske kristne tradisjonen fra Augustin og tidligere, gjennom hele middelalderen, og inn i reformasjonen og motreformasjonen, og fram til opplysningstiden på en måte for å viske ut fortiden. Fordi man begynte å tenke litt på nytt, og glemte da mye av disse gamle tankene. Så det han sier at, ja, fornufter, la oss følge Bibelen når det gjelder enkle, altså lese Bibelen på enklest utfattende måte, så at legfolk kan forstå dette her, hvis ikke vitenskapen har demonstrert noe annet. Så da kan vi jo lese dette da, når han kommenterer forkynner 1.5. Solen går opp og går ned, og skynder seg til den sted hvor hun oppgikk. Som altså ikke betyr nødvendigvis at solen går raskere om natten. Men så sier han da her, jeg vil fremheve disse tingene. Alle her dumkjent med 1600-tallets norsk. Poenget da, for å utdele teksten, at dette sånn at så lenge det ikke bevist noe annet, så bliver man ved den simpel ordforstand og enfoldige lysbemerkelse. Så hva man veldig enkelt kan forstå teksten som. Og ennå har aldri til visse fullkomlig og med nåde uførbar og uindrivelig skil bevist og bekreftet Altså, så lenge ikke noe bevist og
bekreftet ugjendrivelig, demonstrert vitenskapelig, så la oss holde på den enkle tolkningen av skriften. Men, følgelig også, det visst noe annet vitenskapelig, så la oss prøve å forstå teksten i lys av dette. Var det mer bokstavelig? Bøydetallet bokstavelig? Var det mer billedlig? Var det annen måte å tenke på? Den ble lang til? Og så videre, og så videre. Da tenker jeg vi tar 5 minutter. Vi oss på igjen. Jeg startet i stad med å snakke om at boken kunne noen få tak i hvis de la inn penger der. Jeg skjønner jo at folk normalt ikke har med seg penger, men vi kan både ordne med viksing og eventuelt andre alternativer. Den runde sum av 298 kroner. Altså 300. Da runder vi av. Og så blir videoen lagt ut på ungdomsarbeid.no. Ja. På boken. Altså studenter trenger boken enda mer. Ok, nå har vi snakket mye om bibelsyn og første Mosebok generelt, om naturlover og så videre. Men har man sagt noe om evolusjon? Jeg nevnte det, evolusjon før 1859. For mange høres det som en sånn veldig rar sak. Det hadde vært på tidsreiser og sånt. Eller er han helt spør han Davidsen? Enda mer spør enn han har ikke så langt. Ja, det kan man si. Evolusjon var faktisk ikke veldig ukjent i antikken. Veldig mange antikke filosofer snakket om noe som de kalte, eller man kan oppfatte som evolusjon. Det er jo langt unna vår moderne evolusjonsteori da. At det har vært en utvikling i naturen. Og denne Augustin, som jeg har nevnt noen ganger, og denne boken hans om den bokstavelige betydningen av første Mosebok, som jeg har nevnt noen ganger, han sier det sånn, at når han ser på en allmektig Gud, så er det jo helt utrolig at Gud har brukt så lang tid som 6 dager på å skape. Altså er det sånn som Augustin da tenker seg, dette er enkle planer for folk flest, mens Gud i realiteten skapte alt på en gang, som potensialet, som frø. Altså nærmest som å tenke seg at alt er skapt i Big Bang, som potensialet, som frø, og at Gud så lot dette realisere sitt potensiale gjennom århundrene. Årtusene, årmillionene kan vi si i våre dager, når vi vet hvor gammel jorden har blitt. Der, i verden. Thomas Aquinas, han direkte tråd med Augustin og sier at på den dagen Gud skapte himmelen og jorden, skapte han også alle planter på marken, ikke fullt ferdig, men før de hadde grodd frem, altså potensielt. Og ikke nok med det, det er også ved en skjærehjøl. William of Conscience, han sa på 1100-tallet at skapelsesberetningene i første Mosebok må forstås symbolsk. Himmelen er blitt til ved naturkreftene Gud har skapt. Livet vokste frem fra en fortidig jord og utviklet seg fra enkle former. Og det samme gjaldt menneske og andre arter har utviklet seg fra tidlige, naturlige prosesser. Jeg pleier å si det sånn at ja, jeg tror jeg er skapt av Gud. Men det er også en liten sånn personlig teori som jeg kaller for foreldreteorien. Slik at det er ingen motsetning mellom å tro at jeg er skapt av Gud i Guds bilde, og at jeg faktisk er resultat av mine foreldre. Og de av sine foreldre og så videre, langt, langt bakover. Så langt man kan tenke seg, nesten så langt. Og da er jo greia den at ja, han har faktisk snakket noe som vi litt sånn velvilje kan kalle for evolusjon i gamle dager, som man ikke ante noe om de prosessene som vi snakker om i dag. Ok, hva så med dette som kalles for kreasjonisme, altså troen på at verden er skapt på 6 dager, i hvert fall menneskene er skapt på en 6 dagers periode, og intelligent design, tro på at Gud har skapt noen deler i naturen, direkte, de mer kompliserte delene. Jeg skal si en del om det, og så håper jeg at vi får tid til å ha en liten diskusjon på slutten her. Så jeg har prøvd ikke å fylle alt med foredrag her nå, men man vet aldri hvor mye foredrag og praksis blir i fortsettelsen. Veldig enkelt da, skal vi sette opp de 3 alternativene. Teistisk evolusjon, som er at Gud har skapt gjennom naturprosesser, gjennom evolusjon.
Og der tanken av første Mosebok ikke handler om hvordan Gud skapte, men at Gud skapte, og hvorfor Gud skapte, blir ulike litterære virkemidler. Og beskrevet ikke at det ga mening i datiden, og kan gi mening til alle tider, så lenge man ikke tar dette bokstavelig. Intelligent design, der mener man at Gud på noen områder har brukt evolusjon, men disse veldig kompliserte funksjonene, og det de kaller for informasjon i naturen, den av molekyler og så videre, er designet. Der er det litt ulike oppfatninger av første Mosebok. Noen mener det som må tolkes bokstavelig, andre mener er åpne for mer villige tolkninger. Så det er kreasjonisme, at alt er skapt direkte, enten for 6000 år siden, eller disse 6 dagene kan stå for ulike perioder, hvor Gud skaper noe, og så går det noen millioner år, og så skaper han neste dag. Og igjen, første Mosebok er viktig her. Det er slik der at den gir en beskrivelse av hvordan Gud skapte, og det er veldig avgjørende, sies det her, for kristen tro at man holder fast på at første Mosebok er sann, bokstavelig sann historie. Ellers rakner hele kristen tro. Men det skal Atle si mer om i morgen. Så skal man ta dette mye mer godt. Vi har 3 sånne tabeller i denne boken, for de som liker tabeller. Håper det er noen sviger til å gjøre i salen. Der er det sånn at man kan gå gjennom en rekke alternativer øverst fra ungjordskreasjonismen, så fikk vi inn i seilene på 1960-tallet, spesielt den bok som het Biblical Flood, skrevet av 2 amerikanere, og dermed vokste kreasjonistbevegelsen fram i USA. Ble sterkere på 70-tallet, veldig sterk på 80-tallet, og er fortsatt her med kreasjonistmuseer og så videre. Man mener at jordens alder er 6 til 10 000 år, noen strekker kanskje enda litt lenger. Det handler om hvordan man skal tolke disse slektstavlene i første Mosebok. Er det far og sønn, eller er det mer sånn stamfar, og så videre. Det kan være mange ledd imellom, da kan man strekke dette mye ut, da. Men mye, ikke mer enn 20 000 år kanskje. Uansett alle arter skapt på 6 dager, og dagens dyreraser er skapt ved superras, det de kaller for mikroevolusjon, etter syndfloden, så på mange måter tror vi på en raskere evolusjon enn det evolusjonsbiologene tror på. Og så skiller man mellom det man kaller for historisk og empirisk vitenskap, altså det som vi ser i dag, og har sett siste 100 år, som en type vitenskap, det som skjedde i urtiden, hadde andre lover, andre mekanismer og så videre. Det kan vi ikke si noe om med våre modeller. Slik at dagens naturprosesser sier veldig lite om forhistorien, og evolusjon er da naturligvis feiltolkninger, siden jo Gud skapte på 6 dager for noen tusen år siden. Så man er en variant på dette, som også er kreasjonismen, altså da gammeljordskreasjonisme, og disse her fasene som skapelsen har gått igjennom. Så man er en litt mer vitenskapelig modell, vil jeg kalle det for, progressiv kreasjonisme, hvor artene er skapt i noenlunde den rekkefølgen med litt sånn jenking, som man ser i første Mosebok 1, men da over millioner år, og mennesker er skapt for 100 til 200, 100 til 200 000 år siden. Men evolusjon uten Guds skapelse da, er feiltolkninger, selv om det stemmer at vi ser det fossiler, og fossiler er så gamle som man mener, og så videre og så videre. Så var det jo sånn at denne kreasjonismebevegelsen møtte veldig mye motstand i USA, fordi de forsøkte seg på å komme inn i skoleverket, komme på pensum i biologitimene, Teach the Alternative. Og dette ble så besluttet ved en domsavgjørelse på 80-tallet, som i strid med grunnloven, fordi det var å undervise i religion i skolen. Og da ble det da gjort noen grep, som endte med at man fikk fram intelligent design-bevegelsen, som da droppet all omtale av Gud, skaperen, og i stedet snakket om designeren. Designeren kunne da være hva som helst, kunne være en alien, kunne være en superavansert fortid i et eller annet vesen som ikke vi kjenner, en Gud eller Gud. Men dette var ikke noe som dette faget kunne si det om, så man måtte bare være åpen for at det var design. Man måtte forske på om det var design. Og dette handler om at man mener det er strukturer i naturen som er umulig å forklare gjennom evolusjon, og da trenger man noe mer. Man trenger en designer, så man starter sånne programkoder, algoritmer i naturen. Det som da er på en måte
Visjonen er at man ser evolusjonen, eller jordens utvikling, 4,5 milliarder år gammel, nymekansk i starten, ikke sant, kaldere, steinartene stivnet, og så gradvis da, så ble det liksom for 500-600 millioner år siden, ble det skapt noe liv, designet noe liv med komplekse strukturer, og så døde dette ut igjen, og så startet på nytt og designet noe annet liv, og så videre, ikke sant, og en sånn klar skapelsesprosess. I stedet for at alt går naturlig, måtte du gripe inn med ujevne mellomrom for å designe ulike funksjoner i naturen. Så har man evolusjon, hvis Gud eksisterer, teistisk evolusjon, og jorden er 4,5 milliarder år. Alt er blitt til ved naturprosesser. Gud er aktivt til stede ved å opprettholde disse naturprosessene og hele eksistensen som sådan. Og Gud bryr seg om å ha relasjon til mennesker, selv om man har lagt naturen utvikle seg. I hvert fall så vidt vi kan forstå, naturlig. Vi må selvfølgelig forske mer på disse prosessene, men evolusjon tenkes da at det er mulig, siden Gud har skapt bra nok naturprosesser. Mirakler er mulige, sånn som Jesu oppstandelse, men de trengs ikke i naturhistorien, i motsetning til i verdenshistorien. Det er sånn ordene veldig sagt, det synes at det her står for. Så i deistisk evolusjon, hvor Gud satte det hele i gang, men er så hevet over skaperverket at han ikke på noen måte bryr seg om det, eller om mennesker. Og man må forske mer selvfølgelig, for det er ikke alltid er forstått og forklart, men kun naturlige forklaringer er mulig, og mirakler er ikke eksakt og ikke mulig. Så det er evolusjon uten Gud, altså ateisme. Alt er blitt til naturlig. Man må forske mer, men siden Gud ikke finnes, må alt skje naturlig. Så tror man jo det, at hvis man finner naturlige forklaringer, så motbeviser det Guds eksistens. Hvilket altså er en logisk kortslutning. Dette kunne jeg si mye om også. Ikke gå i dybden på hver disse tingene. Det har vi gjort i boken her, ganske grundig. Men dette er også debatteres ganske mye i 2016. Det vil være så aktuelle som har kommet frem til året i år. Det trodde aldri å komme dit, men nå har jeg altså kommet dit. Det som da er tanken, er at det er altså sånn, i en rekke bøker, leserinnlegg i dagen, vedlegg til kristne aviser som Korsets Seier og sånt, så ser man en veldig tydelig tilspissning av fronter akkurat nå. Både i USA, da, hvor det er retorikk og oppsigelser som lyver etter, ikke bare i Trump mot Clinton-sammenheng, men også mellom kreasjonister og evolusjonister, som disse kalles. Men i Norge også så er det sånn at det nesten er blitt et krav om å tro på skapelse på 6 dager i noen miljøer for å bli oppfattet som en ekte, sann og troverdig kristen, en med. Og det virker som det altså er et voksende miljø i Norge. Hvis man tar litt sånn innflytelser, så er det i USA 34% som avviser evolusjon, 57% av blant evangelikale kristne. Mens i Norge for 8 år siden trodde 80% på evolusjon, det er 80% ikke trodde på evolusjon. Og jeg tror enten det blir flere, så er de som nå ikke tror på evolusjon, blitt litt mer høylytte, kommet litt mer fram i media. Man finner dette i en del miljøer i kristne, i kretser i Østfold, på Vestlandet, litt på Sørlandet. Jeg har ikke sett noen store menigheter som står for dette, men det er noen litt mindre, ganske små menigheter som har dette med et veldig sentralt punkt. Det er interessant å følge med på, og synes jeg da litt sånn foruroligende basert på det jeg har nevnt allerede, misforståelsen av kirkehistorien og dette med disse fordommene, stereotypiene om hvordan kristne har vært gjennom historien. Men det var mindre debatt i 1859! Det er jo litt interessant da. Og vi leste jo stadig, det var Darwin-jubileum for mange år siden her, siden det var 2009, det er vel 7 år siden da, at det var så utrolig sjokk å oppdage i 1859, våkne en dag, leser avisen store overskrifter, verden ikke skapt på 6 dager! Gud er borte. Det var ikke sånn overskrift. Det er en myte. Man visste i 1859 at jorden var svært gammel. Man visste det hadde vært mange tidlige arter. Man hadde visst i generasjoner før Darwin. Man visste faktisk før 800-tallet
Men går vi bare til 1800-tallet, så ser vi altså, ja, vi kan først ta teologien da, utviklet i steg, jeg skal si om det dette i boken, det er bare en linje her. Geologien ble utviklet av kristne gjennom middelalderen, spesielt på 1600-tallet, og så tok en del andre over på 1700-1800-tallet med mange kristne. Men en som heter Kahn beskrev en bok som heter Constitution of Man, kom i 1828, så oppgitt 300 000 eksemplarer i regler, som heter Chambers, det er boken oppe til høyre her. Han skrev Vestiges of the Natural History of Creation. Kom i 1844, så oppgitt 40 000 eksemplarer. Og disse bøkene beskrev hele forhistorien ut fra naturover. Gud var ikke nevnt. The creature var ikke nevnt. Her var det rene, det man kaller for naturalistiske forklaringer. Altså, det samme som i middelalderen, samme som Albertus, Magnus og de andre, forklarte det som skjedde i naturhistorie ut fra naturens iboende krefter. Dette var litt problematisk. Det da ble tolket på denne tiden, så man har glemt en del av de tidligere tankene, og det er ikke så veldig mye trykket opp av middelalderens bøker, for å si det sånn. Det kom først 100 år senere, oppdaget man mange gamle bøker. Men likevel leste altså de fleste lærde første Mosebok metaforisk. Utfordringen var ikke at noen trodde på naturlover og andre ikke, men at noen mente at de gjorde Gud unødvendig overføring. Så det var det som var debatten. Trengte vi Gud? Hvis man ikke opererte med mirakler i naturhistorien. Så var det mange kristne støttespillere. I USA hadde man som het Asa Gray, man hadde Josh Frederick Wright, man hadde James Dana, senere også Billy Warfield, som var sentralt da amerikanerne rundt 1910-20 utviklet tanker om hva som var det fundamentale ved kristen tro. En bokverk som de kalte for The Fundamentals, så selve urverket, grunnbøkene for fundamentalistene. Det var Warfield, en av flere sentrale forfattere som skrev om tolke Bibelen, forsmotkommende, og han var åpen for lange tidsperioder, åpen for at Gud har skapt ved evolusjon. Så de første fundamentalistene trodde faktisk på en evolusjonslære, men altså da styrt av Gud. Og Gud hadde gjort noe direkte med mennesket til sist. Gitt mennesket en sjel og så videre, selv om mennesket før det var del av en naturhistorie. Så var det slik at motstanderne stort sett ikke var kristne. Man hadde i USA Louis Agassiz, som var liksom platonsk orientert, som mente at naturen bestod av uforanderlige ideer, former som hos Plato, altså kunne ikke akere endre seg over tid. Hadde tyskeren Rudolf Virchow, og medisiner. Alle disse mente på vitenskapelig grunnlag at Darwin ikke hadde helt rett. De problematiserte ikke at det vært en lang forhistorie og mange arter, mange utdødde og fossiler etter det, men at evolusjonslæren var en god nok forklaring med disse. Så sent av 1880 så var det bare 2 ledende forskere i USA som avviste evolusjon. Så det gikk fort unna. Og kreasjonisme fikk som nevnt en liten betydning før 1960-tallet. Mye av debatten handlet ikke om det naturlige, men om konsekvensen for etikk og verdier. En av de mer sentrale var Adam Sedgwick, som var læreren, professoren til Darwin. Og han kjempet intenst mot slaveriet, og han syntes det var problematisk hvis man oppfattet mennesker som et dyr. Hvordan da? Hvorfor da kjempe mot slaveriet, eller mot umenneskelig behandling på noe som helst område? Da er våre anstrengelser, sier han, for Afrikas sorte et arbeid av sinnssyke. The labors of sober induction are in vain. Religion is a lie, human law is a mass of folly, and a base injustice. Morality is moonshine. All labors for the black people of Africa were works of madmen, and man and woman are only better beasts. Så vet dere hva vi er. Så hvis alt hadde utviklet seg, og Gud ikke fantes, det er helt poenget nok, man glemte primærårsakene, så bare på sekundærårsakene, så var man overlatt til et univers hvor det ikke var mening, moral eller noe som helst som var hensikt med det hele. Hva skriver Arthur Dark at mennesket både er metafysisk og fysisk. Vi må altså ikke blande disse kortene, for det vil sink the human race into a lower grade of degradation.
that any into which it has fallen since its written records tell us of its history. Det ser man altså 80 år, ca. 70-80 år før nazismen tok over, og rasehygienen, altså sosialdarwinismen, for alvor fikk politisk makt i et land, og da ser man jo hvor ille det gikk. Så det jeg argumenterer mot, det mye mer det man kaller for sosialdarwinismen enn selve den vitenskapelige biologiske modellen. Men hva med Norge? Hvordan var debatten i Norge? La oss starte med Danmark. Generelt sett var det få protester mot Darwin på 1850. Det er naturlig sentralt i dag kommer fra 1859, men 1860 og 1870-tallet var det veldig få protester. Det var noe debatt, men ingen storm. Så kom artenes opprinnelse ut på dansk i 1872. Det fikk betydning også i Norge. Og sammen med dette var da denne Georg Brandes, som vi vil på Norwegian talerordet her. Han så på darwinismen som del av den normale konflikten, som han så for seg, som jeg snakket om tidligere i dag, mellom vitenskap og religion. Han mente at vitenskapen alltid seiret. Så han var barn av de svære mytene som rådet på 1800-tallet, og dermed brukte han dette i den politiske kulturdebatten som var på denne tiden, og var dermed en av de hovedårsakene til at den moderne måten å oppfatte tingene på brøt gjennom, brøt gjennom i Norden på 1880-tallet. Og religion overflødig siden darwinismen forklarte alt. Og så sies det da, en dansk analyse av hele Brandes kulturdebatten her, at en stor del av den debatten fulgte etter den danske utgave av artenes opprinnelse, handlet det mer om ateisme enn om innholdet av Darwins bok. Det var det man stupte inn på, det var ateismen mot kristendom, ikke direkte om Darwin hadde reell feil, men hva som var den bakenforliggende beveggrunnen for at ting skjedde og fantes. Da har vi i Norge to store høvdinger. Det er sikkert folk som har bilder på veggen og leser verkene til hver kveld. Biskop Høek, øverst til høyre, professor og biskop Høek, og så er det hans motstander, motstykke, professor Fredrik Pettersen nederst til venstre, begge fremragende teologer, med litt ulike personligheter og litt ulik politisk ståsted. Det han Høek da, var med på, han er også kjent for sin motstand mot kvinnelig stemmerett, alltid fram der, hver en oppgave eller noe sånt i skolen. Det var en tidsskriftsdebatt med Brandes-tilhengeren Bjørnstjerne Bjørnson på 1870-tallet. Han endte da opp med å skrive noen bøker om vantroens vesen og kirkene vantroen på 1880-tallet. Og det han da gjør, han bygger sin Darwin-kritikk, som ikke er så veldig han nevner et par avsnitt på, han synes dette ikke kan stemme, men han henviser da direkte til ikke-kristne vitenskapsmenn, sånn som doktor, professor Lockmann, antagelig modellen for Stockmann i en folkekvinne, og denne Vickow, som jeg nevnte tidligere. Og det handler i stor grad om effekter på menneskesyn og på fri vilje, ånd mot materie. Og han er mer opptatt av å avvise samtidens bibelkritikk, disse tyskerne vet dere, med litt av hvert, sånn 5-kilder-hypotesen og hva det heter, og materialistisk vitenskap som da stenger for underet. At naturlover gjør det umulig å tro på mirakler, fordi naturen må gå sin gang. Det var Høek, og mens denne Fredrik Pettersen, han mente det var mulig å se forbindelser der, bygge broer, så argumenterte da i sin troslære i 1883 om skapelsen, oppholdelsen og styrelsen, for at det ikke var noen motsetning mellom religion og vitenskap, hvis man forstår begge to på rett måte. Og han var som Høek veldig opptatt av dette, og skrev en serie bøker om forskningen, om kristelige tro i 1886, om fritenkerne og kristentroens moralske verd i 1891, og religion og vitenskap i 1893. Det var en stormfull tid, ikke sant, hvor det var Kristiania, bohemer og det slags, som holdt på med et meget utsvevende liv med elskerinner og greier. Så her var det mye å tolke med. Så dette her er jo noe som er ganske spennende å lese, fordi man er interessert i alle kulturdebatter. Det er sikkert ingen som er interessert i det, men skulle noen være interessert i det, så er dette stedet å gå. Men har det ikke vært en stor debatt da, om tro og vitenskap og darwinismen i Norge? Jo, men det kom faktisk på 1900-tallet, stort sett.
Og da i kjølvannet av den meget radikale arbeiderbevegelsen som det vokste fram, stort sett støttet i starten av russiske marxister, og senere da kommunister etter revolusjonen i 1917. Så det var snakk aggressiv, sosialistisk religionskritikk, og de som leser mer om den kan henvises da til professor Sigvard Agøys fantastiske bok om kirken og arbeiderbevegelsen. Gjennom veldig mye fascinerende spennende om hvordan norske prester og teologer generelt siden 1700-tallet faktisk har oppført seg i forholdet til arbeidere og arbeiderbevegelsen. Bildet er til dels motsatt på mange tror. Veldig positiv kirke, veldig få som på noen måte var motstandere av å bedre arbeidernes kår, og mange stilte opp veldig mye frivillig basis for å hjelpe arbeidere. Splittelsen oppstod gjennom disse aggressive sosialistene som var inspirert av stadig stigende grad i Moskva. Og hadde man da i tillegg kulturradikaler som Henrik Krogh, veldig tynn religionskritikk som Agøy går veldig nøye gjennom. Og altså mye basert på faktafeil av da de tidene som jeg nevnte tidligere i dag. Men dette skapte sterke fronter, som da fikk fram det klare budskapet i mange kretser at evolusjonslære var lik ateisme. Og dette påvirket samtalen på mange områder, spesielt da blant folk flest som dette. Og ikke minst på bedehuset. Har fått sånn ryggmargsrefleks basert på 1900-tallets kulturradikalisme, også Øverdal og andre, som da har på en måte bygget opp under forestillingen om denne konflikten i historien mellom kirken og vitenskapen, og at evolusjonslæren er noe som strider helt grunnleggende med en kristen måte å oppfatte hvordan Gud styrer naturen. For å oppsummere, det er siste, eventuelt nest siste følg, Teologisk fakultet i Norge har ikke avvist evolusjon. Vi siterer en ikke ukjent person i Nordkretset, professor og lekmannshøvding Ole Hallesby, som da uttalte da i sin bok om den kristelige troslære i 1921 at evolusjonslæren kaster lys over Guds skapelse. Vi får se at skapelse og evolusjon har gått hånd i hånd, helt fra urstoffet ble skapt. For hver skaperakt la Gud ned slumrende krefter det skapte, som så utviklet seg innenfor et gitt område til en rikdom av arter og former. Jeg vet ikke om det hadde stått helt til eksamen med biologisk institutt på Blindern dette her, men han er på veldig åpen for evolusjon gjennom historien. Selv om han var mente at vitenskapen ikke kunne forklare livets opprinnelse, så der måtte Gud ha grepet inn. Og tilsvarende at vi ikke forklarte helt forskjellen mellom dyr og mennesker. Den var for stor, så at det kunne være en ren, naturlig forklaring. Men det som da er for et veldig opplagt poeng, er at dagens seminar om månelandings står i en lang og god tradisjon. Og de som vil vite enda mer om det, kan kikke på denne. Da er det en halvtimes pause. Nei, Nei, det er spørsmål. Det er spørsmål. Jeg gjorde det sånn. Det er ikke lov til å svare, altså. Men jeg lover spørsmål. Ja. For det første, jeg leder for folkehistorie. Ja. Det er nettopp en samtale med de elever som spurte hva de trodde på. Få har så visste kanskje en eller to. Men alle andre sa sånn, jeg tror det er en Gud, eller en skapelsesakt, eller et eller annet. Ja. Det er rene ateisme, det var det ingen som... Nei, godt å høre. Ingen som framhevet. Det synes jeg er virkelig ganske typisk til det. Ja. Og for andre så jeg har gått 6-7 år på matematt, jeg kan se det. Og opplever at du snakket om at de Aristoteles at det på en måte motbevis at det var vakuum. Og det kan vi jo fortsatt lett, fordi vi kan lett bevise at lys er partikler, fordi det går, altså, fordi det bøyer av gravitasjon for eksempel, og det går gjennom vakuum. Vi kan jo lett bevise at det er ikke partikler, men det går fordi det lager interferens for eksempel.
For vi skjønner ikke B. Nei. Altså, det første jeg lærte på fysikk er at du skjønner virkelig ikke B-analyse, fordi det motbeviser det selv. Det går i en vakuum, men det er bølgeform. Da sier vi, ok, det er partikler med bølgeform, men vi skjønner ikke det. Sant? Så jeg tror mange som ikke jeg føler ikke til mange for at det var helt problematisk studere i forhold til å være kristen. Jeg føler ikke det var et stort tema. Men jeg tror kanskje det er mange som ikke har så mye peiling på vitenskap, som tror at vitenskapen har alle svaret. Men i realiteten så er det ganske mange spørsmål som jeg ikke skjønner at det er. Men ellers så var det bra foredrag, men jeg tenker jo at det er mange andre ting i Bibelen som er vanskelig å forstå, synes jeg. Ja. La oss holde de til en annen. Ja, det skal vi ikke gå inn på meg. Men da holder vi ikke det spørsmål. Det er godt. Noen som har et spørsmål? Ja. Finnes det noen miljøer som på en måte realistisk hevder at Gud skaper absolutt alt på en gang, liksom, uten å reflektere så veldig mye over det? Uten å reflektere over det? Ja, altså du antyder at det var en del miljøer som var kreasjonistisk, og som det hadde en Å, jeg så det på en gang på den måten, ja, på 6 dager og så videre. Ja, det er noen miljøer som gjør det, ja, jeg vet om norske menigheter som gjør dette, små menigheter på Sør-Vestlandet i hvert fall. Og så er det jo enkeltpersoner da, som hevder dette, ikke bok om det, i fjor var det vel, ikke forfør. Vi har oppgitt i sånn, en av disse bøkene her. Så det finnes noen, ja, og de er ganske toneangivende i noen kommentarfelt. Og debattspalter som i dag. Ja. Ja, jeg kommer fra Sør-Vestlandet og har hatt samtaler på bedehusmiljøet hvor de har det, og tenker at jeg tar litt på vegne av de ikke for meg selv. At Gud har skapt det på 6 dager, og for det er ingenting umulig for Gud, derfor kan det være sant. Og at man kan jo plante ting til at vi skal tro at man skulle gjøre det. Men siden ingenting er umulig for Gud, så kan man ha lagt dinosaurskjelett langt nede. Litt quiz og sånt, ja. Altså, det var jo faktisk en kristen som i 1850-tallet skrev en bok om Adams navle. For det er sånn klassisk spørsmål, ble Adam født mer uten navle? Det skapt med en navle. Og da mente han at ja, Adam ble skapt med navle. Altså kunne Gud ha lagt inn ting i naturen, så naturen så ut til å være gammel dame som var foreldre. Navle etter latin omfalos ble kalt for omfalosismen. Den retningen døde vel ca. 59. Ja, med konfirmanter så har vi ofte undervisning om skapelsesberetningene og skapte Guds bilde og disse tingene her. Ja. Og så slår det meg gang på gang at mange konfirmanter tror at alle kristne tror at verden er skapt på 6 dager. Og akkurat sånn er det. Så for konfirmantene, selv her årets konfirmanter på en måte, så er det utrolig vanskelig å forstå at kristne kan tro på både evolusjonen og på Gud. Har du, eller jeg snakker mye om myter av dette, mytiske fortellinger og sånn, vanskelig å gripe likevel. Men har du noen tips til hvordan kan man på en måte forklare konfirmanter at dette kan henge sammen på en måte som de klarer å ta til? Nå er det litt tema i morgen da. Så, ja, det er det, ja. Så får du komme i morgen. Fremlekt da. Men dere finner noen tips i denne boken, så det er veldig mange måter å angripe dette på. Både fra hva som står i Bibelen direkte, og hvordan jeg nå, som jeg nevnt nå da, hvordan kristne forholder seg til Bibelen gjennom historien. Hvordan man har oppfattet Bibelen. Altså Augustin rundt år 400 skrev en bok, som jeg har nevnt sikkert 4 ganger, som heter Den bokstavelige betydningen av første Mosebok. Og på Augustins tid så var jo ikke spørsmålet om noe i Bibelen ikke skulle tas bokstavelig, som om det liksom var uttaket. Det var motsatt. Hele poenget var at Bibelen skulle leses metaforisk, allegorisk. Så spørsmålet var det noe i det hele tatt som skulle leses bokstavelig. Og det var Augustin var åpen for at noe jo kunne bli lest bokstavelig.
av det gamle testamentet, men det var en lang tradisjon som har vært en hele middelalderen, fram til reformasjonen faktisk, hvor man hadde en veldig klar sånn allegorisk oppfatning av det gamle testamentet. Spesielt også en del av det nye. Og dette det klassiske kristne måten å tenke på. Den måten konfirmantene dine tenker, det basert på populærvitenskapelige blader og bøker, og TV-programmer og så videre, og YouTube-klipp, hvor de har hørt noe annet, som også historisk feil, som noe av det jeg prøvde å ta et oppgjør med nå. Så ja, men altså mer i morgen. Jeg har alltid notert det, så vet han man skal klare foredrag for det. Andre spørsmål? Ja? Men jeg skjønner ikke helt dette som historisk feil. Hvordan kan det stå i skolebøkene? Er det tegnet på, liksom? Eller kan man endre på det, eller? Altså, dette er litt pinlig for norsk skole. Det er litt pinlig. Det er vel endret noen bøker. Altså, jeg hadde et oppgjør med det for 2004, hvor forskning.no kontaktet meg. Ja. Fordi han skrevet om det en bok på 90-tallet, og sa at noen ganger må vi ta et oppgjør med denne tullepåstanden om at man ligger av jorden og flat. Da ble det 2 ganske store artikler på forskning.no, det ligger fortsatt. Jeg har grunnet mitt navn og gjort klart på forskning.no. Og vi fikk dobbelt sitt oppslag i Aftenposten. Men tror du det hjalp? En matematiker gikk gjennom norske lærebøker i forbindelse med overgang til ny den reformen for en år siden. Og da var det sånn at han så på hvordan de sorterte matematikk og naturfag. Og han hadde da mye bra å si om det ene ting, så hadde han sånn kommentar til hvert om at det er én ting som man må kvitte seg med. Det er den gamle myten at man i middelalderen trodde jorden var flat. Hvis den skal bli stående, så må det være som et eksempel på hvor feil lærebøkene kan ta. I sommer på historie.no så var det en lang artikkel med masse bilder illustrert av en kvinnelig astronom, historiker, som gikk gjennom alle kildene til at man mente jorden var rund. De ble illustrert med bilder, illustrasjoner, malerier fra middelalderen blant annet. Globusser fra egen fett og globus også. Ja. Tror du at det tar så lang tid å få det ut av bøkene av vond vilje, eller det bare at sånne ting tar lang tid? Det tok lang tid å få det inn. Den myten kom da med Irving i 1828, ble forsøkt med en franskmann på 1830-tallet. Jeg har gått gjennom norske lærebøker på 1800-tallet for å se når det kom inn. Finner ikke noe før helt på slutten. Det vokste for alvor på seg i mellomkrigstiden. Og det er så pedagogisk genialt dette nemlig. At man kan liksom da illustrere liksom, de sånne følelser, emosjoner, hvordan Galileo var så redd, ikke sant? Og så nevner man Bruno, som ble redd på Bås. Han ble redd på Båman da. Men han var jo overhodet ikke vitenskapsmann, han var en mystiker og ja, sin mye mann. Men så er poenget med Columbus at man kan da forestille seg både et krangel mellom da de lærde teologene, og ikke minst hans mannskap, som var så livredde for å seile ut for kanten. Tenk det bildet som da skoleleset igjen, ikke sant? Det husker vi! Så jeg har lært noe historie! Columbus! Og Galileo! Ja! Og skolen er så fornøyd, for de får en pedagogiske grep. Det tippet tar noen 100 år i forut. Ja. Hva av indianer, det er vel rett? Ja. Det var jo fordi at du kom i kulturen. Ja. Vest-India. Ja. Grunnen til at jeg spør var fordi jeg analyserte samfunnskunnskapsbøkene som er på ungdomsskolen, underveis og kosmos. Det er så veldig tydelig at det er lagt føringer i forhold til synet på religion, spesielt underveis da, som er ensidig negativt, og det er tydelig at det er en motivasjon som driver framstillingen, den nøytrale framstillingen, mens i kosmos er det en helt annen åpenhet for å si at selv det som kan se ille ut i religion, kan være positivt bare hvis man går inn i kulturen og ser det fra den synspunkten. Så jeg bare lurer på om det ligger en motivasjon bak å opprettholde mytene da. Det ligger en politisk kulturkamp, ikke sant? Man er redd for at hvis kirken får gjennomkjennelse, så vil den ta makten, og da vil kristne ta over, da blir det mørke middelalder igjen. Da vil det bli forbudt å røyke på offentlig sted. Ok, ja, vi er fortsatt gjerne, altså. Begrepet, ja,
design. Intelligent. Intelligent, ja. Er det på en måte forbeholdt bare den bevegelsen, eller kan man tenke seg å bruke det begrepet? Vil du bruke begrepet selv som for å koble en tro og vitenskap? Ja, altså, man kan jo kalle meg for kreasjonist. Jeg tror at Gud har skapt universet. Så det blir jo hvor man bruker ord. Nå må vi si at design for evolution, intelligently designed for evolution, at universet er en sånn fininstilt biologi, eller fysikk og ting, og så man biologien og kjemien og så videre, at dette er som er intelligent designet for evolusjon. Men det er noe annet, for det vi snakker om her er at Gud har grepet inn på visse punkter i naturhistorien, og gjort endringer, skapt euforistiske celler, hva det heter, gjort noe som har fått informasjon inn i det DNA-molekylet, og disse her ulike delene av E. coli bakterien, som gjør at du får sånne veldig avanserte motorer som kan da kun forklares ut fra grepet direkte inn. Og det er noe annet, som at man bør kalle det integrerte seg, men man er veldig tydelig med hva man mener med ordene. Det er veldig viktig at man ikke begynner å snakke om noe på sånn måte at alle misforstår hva du mener. Yes. Det er altså masse bøker her.